Kjempekranen Goliat på Framnes mekaniske verksted i Tønsberg hadde en viktig oppgave i midten av juli. To kjempekanoner, en fransk og en tysk, hver med et løp på 110 tom, var nemlig gått gjennom brygga i Tønsberg under innlasting, og mesteparten av kanonen forsvant ned i gjørmebunnen i kanalen. Goliat ble tilkalt for å hjelpe, for den kan ta et hakk når det gjelder. Arbeidet denne gangen var meget vanskelig. Dykkere måtte først ned for å få veier rundt kanonløpene, som stadig sank dypere og dypere ned i gjørma. Første del av arbeidet gikk bra, og så var det Goliats tur. Krefter hadde det nok av lotet til, men det hele måtte gjøres forsiktig. Og under sakkyndig norsk-fransk ledelse. Disse kanonene har stått på Nøtterøy under krigen, og nå vil franskmennene gjerne ha dem tilbake, mot at Nøtterøy får noen tilsvarende tyske kanoner. Etter at løpene var kommet på land, fikk de en kjærkommen dusj all over.